Gutt av Bålin. Unnskyld meg, unnskyld meg. Ja. Hva gjør du, hva gjør du for living? I sing songs. Oh, you sing songs? What? Ja, jeg That's famous. The buffer! Jeg mer famous. Ja, sier dem. Sier dem. Bålen er famous. Hørte du hva han sa? Det fucking skadet fra Bålen? Du, han ser jævlig ekte ut, det ok. Ja, Bålen her. Du, har du en god idé? Har du en god idé, ok? De står litt i hjørnet. Ja. Og så får vi skilt, sier vi Bålen stand her, eller sånn. Ja. De finner en papir og pen, og så skriver vi sånn Bålen stand her. Nei, jeg tror ikke vi får lov, altså. Ja, men han er dømme rått, da. Ja, du ser hva han er ute på morgenen, altså. Nei, gutter, det er Bålen! Det er Bålen! Det er faktisk Bålen. Det er jo hvordan går det, Bolli? Har du prøvd deg? Ja, det funker, ass. Ja. Det er veldig fint å se fans her. Ja, ja. På Spillexpo, første gangen min. Ja. Det er kult. Det er kult. Det er kult å se hvor mange som faktisk liker musikken vår. Ja. Ja, det er 100 av 100, ass. Det varmer mitt hjerte å se alle de her. Ditt alko-hjerte. Ja, mitt alko-hjerte, ass. Ja, ja, ja. Vi må finne flere. Ja, Bolli, da vil vi Bolli. Bålen. Hvordan går det her? Ja, det går fint, ass. Går bra? Ja. Så bra, så bra. Det er Bålen. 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 Ja, det er Bålen. Det er Bålen. Ja, det er Bålen. Se. Åh! Det er Bålen. Det er Bålen. Det er Bålen. Ja, ja.